Hvordan han kom seg til radiostudio og en masse andre ting som du heller ikke lurer på, det skal du få vite i vår dokumentarserie om danskbandet Topaz. Resmi en episode, vær så god. Tarje Møller gullsliper og låsmiddeskadet som sin far Gustav Møller var for ham. Han imidlertid død. Faren altså. Og dette får Tarje greie på en dag han slipper av gulvet hjemme hos Ellen Lærsnes, som har en datter, Camilla, som akkurat revet seg løs fra sin barndomshjemme. Åh, herregud, mann. Aldri hørt noen som spiller så bra gitar som deg. Ellen faller for Tarje Møllers drøm om å danne en dansband, og forlater alt unntagen hundene sine. Tarje Møller skal hente sin døde far i Haparanda, faren som døde dagen før. Dette holder han hemmelig for Ellen. På veien treffer de Leif Andersen, som akkurat har revet seg løs fra sin mor. Leif skal egentlig følge en dekkskifterkurs i Göteborg. Disse tre var det som plutselig traff hverandre langs veien. Du kom med en varme av sommer, en bølge av former av smak. Nå går jeg hvis ikke du kommer. Jeg danser her foran, foran og bak. Du ser dine store røde lepper, Josefin. Du lager som en gang med leder og natt og stil. Du har forsvunnet med hele verden. Det er ikke venstrekjøring i Sverige lenger, vet du. Gikk det bra? Ja, det blir vel en saftig parkeringsbot, tenker jeg. Det er det eneste. Jeg helt på jord, ja, nå. Ja, det bare en ørliten meter, så hadde du vært der, vet du. Ørliten meter? Er dette morsomt? Det er jo kjempeartig. Jeg tror ikke jeg skjønner hva dere driver med nå. No hard feelings, dette. No hard feelings. Dette er moro. Hvor skal du hen? Kan vi kjøre deg noen sted? Hvor skal du da? Du, vi skal rett til Haparanda. Ok, far out, altså. Skal du også nordover? Men jeg skal egentlig sørover, da, men... Haparanda ligger veldig langt nord i Sverige, så derfor måtte de altså først til Sverige. Haparanda Motel. Det er du, Haparanda Motel. Her var det utrolig koselig. Var i Haparanda på en mann. Sitt. Du står på veranda. Terje, du er så kunstnerisk. Ja, ja. Kanskje jeg litt forelsket. I feel good. I knew that I wouldn't. Her spiller alle proffene, ikke sant? Her skal vi ta og rekruttere vårt band. Hør! Hæ? Terje Møller, hva dette da? Hæ? Du lovet meg en musikalsk drøm, ikke latt. Det er litt skrangel orkester min CD-spiller. Nei, nå synes jeg du utrolig negativ. Nei, jeg... vet du hva? Det er vel sånn at de samler forskjellige eksperter på forskjellige hoteller her oppe, da? Ja, to personer. Så kommer det vel en ny gruppe i morgen, da? Ja, hvordan vet du det, da? Det er jo ganske sannsynlig at det er sånn det er, da. Det er det vel ikke, det er jo latterlig. Hun har rytmen direkt fra naturen. Oj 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 lilla fågel, vilken rytm, vilken rytm. Oj oj oj. Grande kodata vårt. Ja visst. Amiro. Elena Krikov, 48 år. Musiklærer med partiets kulturmedalje i tradisjonelle rytmeinstrumenter. Gjenglemt på en vaikro i Nordsverige under en bussetur med den vestsibirske balalaika-orkestret i 1992. Чтобы не
не было этой хапаранды. Ja. Да. Ja, det var ju. Vet du, är så flink till att spela trummor hörte jag. Alltid. Самый лучший на севере от полярного круга, понимаете? Ну просто когда играет в неделю. Det är så man kan bli förbannad. Stackar du dig. Matti Niemi, 28 år. Feilaktig diagnostisert som tuberkulose smittet som fireåring. Traff Elena på en kulturmonstringen i Gjelgivare. Jävla läkare! Grädde? Kan ni inte se att jag har mjölkallergi? Dagen efter stod stämningen i taket. Terjes far, Gustav Möller, var temmelig mättet med lösemidler efter ett långt liv som gulvsliper med uvettig bruk av terpentin.